Hallo. Ja. Ok. Det må være forferdelig å miste sin egen unge. Nei, vi sto liksom bare og pratet, altså. Hei. Så du hva som skjedde? Ja. Eller, nei, Vi snakker om en jente på 13 år som med et uhell har forårsaket en annens død. Hva er det som skjer nå, liksom? Nei, jeg vet ikke. Er det ikke veldig ekkelt at du bare klipper neglene? Jeg skal ta det bort. Jeg skulle tatt kontakt mye før, men Fint at du tar deg på beina. jeg likte jo Jamie veldig godt. Hallo. Er du her? Altså, jeg hadde jo ikke i min villeste fantasi forestilt meg at dette skulle skje. Hva da? At en elev skulle dø? Eller at du skulle forelske deg i en FrP-er? Det at du sa med Lundemo, jeg vet ikke om alle har så stor forståelse for det. Han er veldig bra for meg. Jeg sa det, jeg var bra nå. Man må jo kunne se mennesker bak deres politiske holdninger, vel? Det er bare at elevene, de ordner opp, de skværer opp, og de glemmer, men foreldrene, de glemmer jo aldri. Det er ikke noe for jeg vil at de skal få si for det. Jeg vil at de skal kjenne det. Jeg prøver bare å gjøre alt riktig her, jeg. Men det er jo som å leve i et vakuum. Jeg klarer ikke å få det ut av huet. Foreldrenes synder går jo veldig ofte utover ungene. Savner du Jamie veldig?